Alle sammen. I dag har vi en unboxing fra The Cubicle.us. Så inni her så skal det være 2 kuber som jeg gleder meg ganske mye til å åpne. Så ja, la oss bare åpne den her. Kvittering. Ok, her er det da de 2 kubene. Jeg er litt usikker på hva som er hva, men det høres ut som den her er den mindre kuben, så la oss bare åpne den her først. Det er ganske store bokser. Ok. Så her har vi en sånn her pamphlet, eller hva det kalles. En cube stand. Veldig kul. Og så her har vi da kuben, som en Fusion Red M fra The Cubicle. Så akkurat nå bruker jeg en Wuji, eller Wuhua M, og den er ganske god, men den er litt sånn, har litt sterke magneter. Skal vi se her. Ok, så her er da kuben. Tensions ser ganske løs ut, men ja, da sier det first turns. Ok, den her føles veldig god ut. Og størrelsen er veldig god. Fordi at hvis du ser forskjellen på størrelsen, det vises kanskje ikke så godt på kamera, men den her har en bedre størrelse, synes jeg. Og turningen den satt opp veldig bra, synes jeg. Den kan cornercutte litt, men ja, den er ganske god, men liksom det kommer til å bli enda bedre med break-in, siden den er helt ny, så ja. Oi. Ja. Ok, så kuben er ganske kald, siden den har ligget ut i postkassa i en stund. Og så har den en skikkelig nice logo, som du kan se. Så, ja, det var den her. Jeg kan sette den der. Ok, og så i neste kube, som du kanskje har klart å gjette, siden den her er større enn den der, og det er samme type boks. Ok. Så her har vi da til sånn her pamphlet og til hvit stand. Så den er veldig kul. Her har vi da Wuji M. Så de unboxingen jeg har sett, så har de hatt veldig løse tensions på starten. Liksom out of the box. Så jeg må da sjekke tensions her. Den er ganske løs, ja. Veldig løs. Jeg har min Wuji er ganske stram, egentlig. Min Wuji M som jeg lager selv. Så la oss gjøre first turns. Den føles veldig god ut. Outer layers, i hvert fall. Den er satt opp bedre enn min, men jeg må kanskje bytte litt på tensions, eller bare gjøre noe solv så gjør de liksom blir vant til tensions. Det går også an. Som vanlig, veldig gode shades, siden det er stickerløst chi. Ja, så magnetene.
Den er ikke så veldig sterk, men det er en bra ting. Men jeg har begynt å liksom like Big Cubes veldig mye nå, og den føles veldig god ut. Jeg kommer i hvert fall til å gjøre noen solves på den i dag. Selv om jeg har en konkurranse snart som ikke har Big Cubes. Ja, så overall så er de her veldig gode egentlig. Jeg liker WooGM litt bedre enn Red M, akkurat liksom out of the box, fordi jeg liker egentlig 7x7 bedre enn 6x6 uansett. Så, ja. Skal vi se, vi skal sette dem sånn her. Ok, så det var da min unboxing på Cubicle Red M og Cubicle WooGM. Hvis du likte videoen, husk å like den, og ja, hvis du er engelsk så forstår du ikke sikkert det her, men jeg kommer til å ta på teksting, så ja, snakkes neste video, og ha det bra.